poeng. Da har vi takket Steinar Fjeld for juryen her i Oslo Spektrum. Da har vi fått en vinner. Og det er Merete Trøa og Visjonen! Mine damer og herrer, vi deler ut. Vi har også pengepremier. Det er altså fordelt på artist og komponist. Denne gangen blir det da delt i tre. Det er 30 000 kroner som deles på tre. Vær så god. Og artisten i vinnerlåta er Merete Trøan! Teater nå når du vinner da? Tja, nei, det skal jo bli artig å se. Du kan kanskje sette inn Sissel 2020 som stand-in? Ja, vi kan jo prøve på det. Ikke så lyst. Nei, hva føler du akkurat nå? Tja, jeg er glad selvfølgelig. Det var jo ganske uventet da, men fryktelig morsomt. Lene! Vi gratulerer deg veldig altså, veldig. Takk. Ja. Og jeg synes at du skal gå og ta plass der oppe, så skal vi snart få høre vinnermelodien en gang til. Vær så god og ta plass. Vi skal straks høre låta en gang til, som Elisabeth sa her. Men vi må nesten snakke litt med komponistene, for dette er tross alt en komponistkonkurranse. Og dere brukte lang tid på å komme på scenen. Var det, hvordan, hva skjedde? Det var langt å gå. Det var langt å gå, ja. Det var sjokk. Ja. Jeg hadde aldri håpet på det, liksom. At vi skulle vinne. Nei, men det er jo åpent for hvem som... Du fortalte meg akkurat nå i øret at du hadde drømt dette her. Ja, jeg har drømt at vi vant. Men jeg tørte ikke tro på det. Men jeg har jo også... syn, som jeg ser jo ting da, som skjer. Og når det gjaldt fotballkampen mellom Sverige og Norge, altså jentene, så jeg hele kampen på forhånd, natta før. Og når jeg leste avisen om morgenen, jeg visste jo ikke at dette her skulle skje. Og når jeg leste avisen om morgenen, så sto det at Sverige og Norge skulle ha verdensmesterskap i fotball. Og jeg visste da hele resultatet. Ja. Jeg følger med akkurat hva du sier. Det er viktig å stole på disse visjonene og drømmene man får. Og hvem er det som har lavet hva her? Hvordan har dere lavet låta? Jeg begynte med at jeg lagde en låt da, på hjemmestudioet mitt. Og så bare jeg var at skrive en tekst. Ja. Så den er laget på piano altså? Ja, keyboard. Ja, keyboard. Ok, da skal vi høre vinnerlåta en gang til. Vær så god. Tusen!
tusen takk for i kveld, alle sammen! Nå skal vi høre melodien som skal tävla på Norge i Sverige i Malmö den 9. mai. Merete Trøan med Visjoner! Ha det! Visjoner fra en drøm gir refleksjoner og en bønn. La fremtiden bli vår. Vi høster bare det vi så. At tiden som har gått kan fortid bære fremtiden.
Og vi vil også gjerne gratulere Merete Trøan med seieren og ønske lykke til videre.